Jeg har skrevet et dikt om valg. Apropos valg, så har jeg jo valgt å se sånn ut. Det er vel en mening bak det som er veldig interessant. Ja, jeg vet ikke om det er veldig mange der ute som synes at det er vanskelig å ta valg, men jeg føler at det er en sånn generell oppfatning at, eller ok, jeg skal være helt subjektiv. For meg så er valg noe av det vanskeligste som finnes. Så jeg har skrevet et dikt om det. Valg. Du vet ikke om du er på vei noe sted, selv om du godt ville være i fred. Stille før stormen vil male opp veier. Du står vel i krysset og ser etter seier. Valg. Er et bråk uten føring på formen. Du står der alene i øya av stormen. Så kan du velge å dyttes av vind, og slippe å høre og gjøre deg blind. Du kan også velge å fare imot og bruke ditt hode som første fot. Du kan også tenke med hjertet og magen, slik ilden finner frem på halsen til dragen. Du kan også spørre en venn om god råd, men til syvende og sist er det du som skal gå. Du kan også velge å bare stå. Hadde jeg bare kunnet gi deg et svar, før dine veier ikke venter, men drar? Det er vel et svar som jeg ikke kan se, for det bor i bak deg, og er svaret på det. Er det derfor at valg er et bråk uten form? For valget er formen, men du er en storm.